Nej, vi syns det är kjempefint da, vet du. Selveste kongen skal komme til Åfjorden. Min mor som døde for mange år siden laget en nydelig bunad til meg, så norsk som bare det. Og jeg synes at da både jeg og mor får komme og hilse på kongen I dag. På Åfjord helsesenter viser det beundringsverdige I satsingen på meningsfulle aktiviteter og gode kulturopplevelser for beboerne. Hvordan vil kongeparet oppsummere fylkesreisen? Som en ja, man skal si, eneste lang gledesreise med Det interessant å se den utviklingen som har vært I de 24 årene som vi har, siden vi var her sist. I kommunene det store forandringer. Det stor optimisme og fremdrift og energi og vilje til å utnytte de mulighetene man har. Både havet og vinden, som vi har sett her I Åfjord for eksempel. Og ute på Hitra og Frøya, hvor havbruksnæringen jo veldig, veldig stor. Også dette at vi får innvandrere hit til å hjelpe oss I en arbeidssituasjon. Og I hvert fall de vi snakket med var jo veldig, trives jo veldig godt. Så dette bare positive ting vi opplever. Det var en damegang som kalte kongen for en reservetrønder. Har du fått fredag at den tiltan? Reservetrønder har jeg vel aldri vært på. Skaptrønder har jeg vært på. Det det samme. Det? Ja.